God dag, hjertelig velkommen tilbake til Sofia. I dag er jeg tilbake her med samme tekstivis-team, Joar og dusten som kaller seg Markus. Faen, jeg kom på at mora hadde sett på. Se mamma på? Ja. God dag, Nå skal vi starte da! Så jeg har mantet GoPro, så vi skal vise dere litt action der. Men først vil jeg bare at dere skal forklare meg litt om hva som er forskjell med de syklene her, de vanlige syklene som folk har hjemme på gata. Som dere kan se, så har vi en sånn noe her også, som da er en demper. Det... Ja, for det er sånn for denne som gjør. Ikke bak. Nei, ok. Åja, dere har dempet bak, ja, og foran. Og så har vi også en sånn automatisk setepinne. Som går sånn. Er det den? Ja. Oho! Så når vi da er på vei ned i løkene, så er det litt baksett med høyt sete. Det kan bli litt farlig til og med. Så da har vi en seteis som gjør at vi kan senke setet, så det kommer ut av veien. Ikke noe problem. Ok. Annet enn det så har vi... Det er bare litt, hva kan man si, litt mer beefy deler, annet enn en vanlig sykkel. Som tåler litt mer. Tåler litt mer. Vi har bredere felger, tjukkere felger, større dekk med større mønster. Vi har lengre dempere som også er tjukkere, bredere ratt. Og det meste er på en måte større, kan man si. Og dyrere. Jeg har 8 tenner nå. Tenner? Ja. Du vet, tannhjul så er det mange tenner. Driver dere og skryter av hvor mange tenner dere har på tannhjula? Hvor mye har du på den? 32? 32. Ja. Jeg har 50 og 11. 32, 50. Og så har jeg 32, 42. Og så har jeg 32, 11. Ja, det er greit. Jeg tenker vi bare setter den i gang, jeg. Ja. Det er veldig viktig med sikkerhet, folkens. Hvis dere noen gang skal sykle, uansett om det er store feite sykler, eller om det er små og tynde bæsjer, bruk hjelm. De her bruker til og med knebeskyttere. Og magebeskyttere. Og crotchbeskyttere. Og ryggbeskyttere. De som heter halvdelen engang, ja. Kom, jeg tar deg! Jeg løper som svarte rett bak til når du sykler. Den er skummel da, Joar! Nei, jeg fikk en pinne mellom erkene. Nei! Hva fikk den mellom hjulet? Fikk den der? Oi, jeg er ut da! Bare cornering opp igjen.
Jeg blir uslitt.